Velkommen til Farmen, hvor vi en gang for alle skal bevise at jeg en likeverdig reality-deltaker. Faen, en gang til. Dette ikke programledersøknad, altså. Du ikke den nye Gaute Grøtte. Hvor vi en gang for alle skal bevise at jeg en likeverdig reality-deltaker som disse to. Fusikati! Nei, men kattepussy! Hvor mange ganger er det du har blitt spurt om å være med i Farmen, Victor? Jeg tror det sånn fem ganger eller noe sånt. Fem ganger, ja. Ja. Det en gang mer enn meg, da. Ja, det er det, ja. Mm. Ja. Hvor mange ganger har du blitt spurt her om? Jeg har tatt med de aller mest kjente øvelsene fra Farmen. Saging. Da får du jobbe musklerne litt, gutta. Det en strekk i armen. Slegga. Hvor du skal slegge ned sånne fine bolter. Og så har vi nummer tre, som er den anerkjente, hvor du skal holde spannet rett ut. Bare legg merke til at jeg har mye tyngre armer. Men Victor har strekk i armen. Ja, sånn, okay. Takk, Chris. Og sist, men ikke minst, øksekast med en ekte kasteøks. Skal vi bruke ekte slegge også? Skal vi bare sette i gang? Jeg foreslår at taperen ikke får lov til å si ja hvis vi blir spurt om å være med på Farmen. Ja, god idé. Ja. Du får ikke lov til å være med på Farmen. Den første gangen de spør. Nei, du får ikke lov til å være med på Farmen. Når de spør. Når de spør? Ja, altså, du har ikke lov til å spørre de heller. Så når du taper, så er det faktisk over ut. Du får aldri vært med på Farmen. Nei, men skal jeg seriøst? Jeg har lyst til å være med på Farmen. Gutta. Ja, men om du vinner, da. Ja, da får jeg vinne, da. Det er rett og slett en skikkelig rasekatt, egentlig. Nei, det er bare en lovekatt. Ja, det er en lovekatt. Åh, det lover bra. Nei, gutta, kom igjen. Victor. Kom igjen. Nei! Første øvelse er saging, og det er førstemann til å sage tre klosser som har vunnet. Er det forstått? Ja, forstått. Klar, ferdig, gå! Når det kommer til saging, så vil jeg ikke si at det er så veldig mye min styrke. Jeg er ikke så veldig flink på sånn fin arbeid, og så er jeg ikke så sterk heller. Og i tillegg så har jeg jo en strekk i armen. Jeg har ikke sagt så mye i løpet av mitt liv, men jeg har brukt mye den muskelen her. Det er mest den veien da. Da jeg starter å sage, så hører jeg sånn der gnikking på begge sider. De har sånne korte drag. Jeg kunne jo selvfølgelig velge å ta det litt roligere på øvelsen her for å spare meg til de neste. Men jeg valgte å etablere dominans tidlig. Farmen! Here I come! Altså, jeg har sagt ganske mye opp gjennom tidene. Det er en stund siden nå. Nå tenker jeg bare å gnu på fra starten. Bruke alle kreftene jeg har, bare for å se hva som bor i meg. Jeg kjenner jo at jeg blir ganske fornøyd når jeg får saga igjennom første gangen. Og jeg ser bort på de andre. Rob er ganske langt foran meg, men det at jeg klarer å slå Victor i første runde, jeg er veldig fornøyd med. Jeg får jo endelig fått av en bit, da, og da er jeg siste person til å fått av en bit. Og da har Rob allerede fått av to, og Chris har fått av en, så jeg ligger bak her. Har du tatt tre? Ja. Ikke verst! Fortsett, ja. Det er jo siste mann! Rob vant denne her fortjent. Suveren seier. Jævlig tungt! Ja. Utholdenhet er ikke min sterkeste side, for å si det sånn. Nei, ikke utholdenhet! Nå kjenner jeg jo at jeg tok en Chris ganske så fort. Og jeg trengte ikke å prøve så veldig hardt heller, så det føltes jo bra. Jeg tok en han og kom på en stødig andreplass, og det er jeg fornøyd med. Foreløpig ser det ut som du er odelsgutten. Odelsgutt, det kan jeg godta. Bra jobba, Rob. Bra jobba. Eller bra robba, er det det man skulle bak? Etter første runde er det jeg som går av med seieren og henter inn to poeng i potten. Victor tar en andreplass med ett poeng. Bakerst har vi Chris, og med det går vi videre til neste øvelse. Slegge! Her er det om å gjøre, gutta. Å få ned den spikeren her. Fem av de skal ned her i oppmerket område. Her er underdog, men underdog i gode historier pleier som regel å vinne, så jeg har troa. Apropos dog, der kommer en liten bisk. Hei! Hei, bisken! Hei, din! Men Rob, ja. Hvilken slegge skal jeg bruke? Trykk abonner for mer guttastemning. Klar, ferdig, gå!
Den er tung, ja. Det var tyngre, jeg trodde. Det går jo ikke. Jeg prøver jo å være litt lur når jeg skal få den første spikeren. Prøver liksom å bruke siden av hammeren, fordi det er jo et større areal å treffe på. Og da begynner jo den å gå ned ganske enkelt, egentlig. Nei! Den spratt jo rett opp! Jeg hadde jo i! Nei, men dette her er noe av det mest irriterende jeg noensinne har gjort. Og det gjør det ikke noe bedre enn når Rob står og briljerer på siden. En nede! Hæ? Jeg sliter ikke med det her. Skal jeg være helt ærlig, så vurderer jeg å bli bonde. Men hva faen? Jeg bommer jo bare! Dette er jo helt umulig! Når jeg har sett på farmen, så tenker jeg at denne øvelsen her egentlig er ganske lett. Og så ser man folk som driver knoter med sånne små bevegelser, og så gjør jeg akkurat det samme selv! Dette var veldig mye vanskeligere enn jeg trodde. Det går som jeg tror. Rob tar den her. Han får det spiker etter spiker og koser seg og flirer med det der idiotiske smilet hans. Som han alltid får når han vet han vinner eller at han briljerer i noe. Nei! Jeg ligger jo 2-3 spiker foran. De har jo ikke fått ned den eneste igjen. Og jeg blir vel kanskje litt cocky. Litt for cocky, kanskje. Det er brukerfeil, gutta. Ikke skyld på verktøy. Vi prøver å bevege på seg hele tiden. Fire! Nå var jeg god i det her. Gi meg det her. Men da, jeg skal faktisk ha en. Nei, kan du gå bort ifra meg, din f***! Vil du ha hjelp? Nei, jeg vil ikke ha noe hjelp! Ja. Det er ufyselig, vet du. Bra søknad til reality, for de vil ha inn drittsekket, sånn at de kan starte litt ubalanse. Ja, det er en av dere som ikke skal inn på farmen uansett, så det springer alle. Jeg strekker i øynene. Victor, den der strekken, du kan ikke bruke den i hele året, er det sant? Jeg har vært strekk. Føkk det her. Jeg er enig, Chris. Føkk det. Kom, vi går. Ja, vi går. Vi går og spiller. Ja. Du var alt for god på det der. Ja. Altså, jeg får så mye selvtillit nå, for jeg har alltid vært den som ikke er handy. Jeg fikk flis. Vi trenger assistanse! Han har fått flis! Førstehjelp! Etter en suveren seier henter jeg inn 2 poeng til, og ligger foran med totalt 4 poeng over de to andre som ikke fullførte. Og får heller ikke noen poeng denne runden. Ok, da er det melkespannet. Veldig enkelt. Det er bare å stå ute og sånn her. Lenger enn det andre. Siste mann har tapt. Ja. Dette blir bare vondt, tror jeg. 3, 2, 1, løft! Her trenger man ikke å være sterk, eller ha masse kraft, eller være stor og tung, liksom. Her handler det bare om å være jævlig seig. Det var jo som jeg frykta. I det jeg løfter de to melkespannene, så gjør det dritvondt. Hvordan går det, Rob? Overraskende greit, faktisk. Jeg trodde det skulle gjøre vondere tidligere. Rob virker veldig uberørt, men jeg tenker at han er nok god på å holde smerten inni seg, så dette her går ikke på. Jeg har 2 lette armer, og det har Chris også. Så her tror jeg faktisk det står mellom meg og Chris. Vinden tar tak i bøttene, og jeg kjenner strekken min nå. Først at jeg er veldig sliten allerede, faktisk. Victor er overraskende skravlete. Det virker som at det er hans taktikk å prøve å syke oss ut. Jeg skjønner hva du driver med. Du sier «Åh, jeg er så sliten», bare for at vi skal bli sånn «Nå kan vi ta den». Så egentlig så har du så vidt begynt. Der kjenner jeg det i ryggen. Ja. Det som jeg kjenner veldig, altså det gjør veldig vondt inni her. Jeg ser bort på Victor også, vi begge har veldig sånn rare ledd. Hvis du ser på armen min, egentlig så tenkte jeg at det var en fordel. Hvis du ser her, så er det på en måte et sånn ledd som bare kan låse seg fast. Etter hvert så knekker det på en måte. Det føles som at beinet på en måte går ut av armen. Er dette tull? For jeg trodde jeg var ganske mye dårligere enn Victor. Du kan ikke få meg til å begynne å lede. Og så begynner det å braute.
har ikke lyst til å redde meg. Det var jævlig gøy. Nå ser jeg at Victor driver og rister, og dette her er jo en bra anledning til å bare vise den styrken man har i seg, og være så steinansikt som overhovedet mulig. Jeg har lyst til å gi opp. Smerte er midlertidig, ære var evig. Så bare kjenner jeg, er det verdt det? Er smerten verdt det? Nei. Fuck! Er det sant? Hånda mine har vist det. Jeg skjønner jo fort der jeg står at her er det bare å holde maska, spillet, og ikke vise at du har vondt. Fordi det at Chris begynner å skjelve, det gir meg masse styrke, og jeg bare holder. Jeg er en underdog, herre. Og en underdog pleier alltid å vinne til slutt. Jeg kan dramaturgi. Nå er det vel ingen tvil om at jeg hører hjemme på farmen. Chris tar andreplassen og har nå like mange poeng som Victor, fremdeles langt bak meg. Men i siste og avgjørende runde kan alt snu. Da er det sånn, gutta, at jeg har 6 poeng, og dere har 1 poeng hver. Vi skal kaste øks 3 ganger. Treffer du svart, så får du 1 poeng. Treffer du blå, får du 2 poeng. Treffer du rød, får du 3 poeng. Og treffer du midt i, ja, da får du 4 poeng. Så hvis dere har treffet 2 ganger midt i, og jeg bommer på alle 3, så har dere vinner. Hvis øksa krysser streken på den andre fargen, så er det poeng. Uansett hvor lite som er inne. Så hvis øksa er midt på her, så er det gule som teller. Den veien skal jeg kaste som fucking Kratos i God of War, eller? Ja, ja, ja. Du kan kaste akkurat sånn som du vil, Chris. Men jeg tror over hodet sånn er best. Jeg må bare komme med et innspill som HMS ansvarlig. Jeg er ikke lov til å kaste sånn. Jeg orker ikke at noen får en øks midt i magen. Men enn om vi kaster, og den treffer, men ramler av? Hvis den ramler av, så er det 0 poeng. Okay. Jeg synes du skal få start, Rambo. Skal jeg få starte? Ja. Okay. Vis oss hvordan det gjøres, du. Ja, det. Jeg har ikke kastet før. Har du mye press på deg, Rob? Jeg føler at dere har mer press på dere, med tanke på poengene. Du må jo bevare æren du har bygd opp. Tror du ikke jeg vet at dere driver med psykisk spill nå? Jeg har 6 poeng. De andre to gutta har 1 poeng her, og de treffer ikke midten av blinken, for å si det sånn. Nå leder Rob med 6 poeng, men han kommer ikke til å treffe noen ting. Nei, faen. Der hadde jeg den, men så... Jeg får prøve. Det er litt press. Det funket, Chris. Oi. Jeg skal treffe midt i blinken hver gang. Samle inn 4 poeng, 4 poeng, 4 poeng. Et underdog-øyeblikk som kommer til å gå inn i historiebøkene. Hvis Chris treffer midt i nå, da dør jeg. Jeg tar et dypt pust inn. Merker at lydene forsvinner rundt meg. Det er kun meg, øksa, blinken og naturen. Vi er i ett. Jeg kaster. Ser øksa flyr gjennom lufta i sakte film. Dette går min vei. Dette blir mitt store underdog-øyeblikk. Og så bommer jeg. Det var ikke sånn her det skulle gå! Det var så verdt! Men jeg har et kast til. Jeg har et kast til, så dette her går bra. Det er fint å gjøre det spennende. Jeg bare varmer opp øksa litt for det. Ja, takk. Takk. Endelig er min tur. Begge de to andre har bomma. Ja! Og jeg bommer jeg også. Åh! Den var ikke strak nok. Men den hadde høyden. Jeg fikk motvind! Nå har jo de to andre, de har jo rett og slett bomma på begge sine. Så nå tar jeg jo bare og blokkerer ut alt annet og tenker, nå skal jeg lære av det forrige året. Slipper litt tidligere. Ja, da blir det 2 kast igjen. Bommer du på alle, så er det fare for at du kan tape. Var det rød? Da traff jo Rob på sitt andre kast. Da ligger det jo veldig godt an til å vinne, da. Det er stort, da. Ja, det er stort. Ja. 1 poeng. Ja, 1 poeng. Bra poeng, det her, da. Helt satt den godt. Jeg er fornøyd. Tight. Dette her ligger 100% i hodet, så jeg prøver å fokusere. Ja, hvis du ikke kaster, så er det jo ingen som vinner. Det var bra strategi. Men herregud, jeg må bare vente litt på forholdene skal bli bedre. Tror du skihoppere bare hopper rett utfor uten å tenke på vindforholdene? Underdog-øyeblikket! Ikke ta på meg! Jeg skulle ha underdog-øyeblikket mitt! Jeg kommer aldri til å få det! Men du kan fortsatt ikke ta på, Chris! Jeg kan! Ja, det er sant. Ok. Dette kastingen kan gå litt alle veier. Her kan egentlig alt skje.
Det er søst, Victor! Det satser da, Rikke! Jeg må gjøre et eller annet for å få øksa til å mer sikte nedover, slik at spissen setter seg fast. Men det er så vanskelig, for det er så langt unna. Og så er jeg så sliten i armene, og så har jeg en strekk i armene. Gratulerer, Rob. Hei, vent! Nå skal vi kaste alle før vi gir den satisfaction. Hva er det du bommer ut, får du minus? Nei. Ja, det er sant. Nei. Du har bare 4 poeng, nå. Fy flate! Ja! Fy flate! Se på den! Skulle tro det var rigga? Farmen! Det er rigga! Jeg er så jævlig bonde! Det går ikke an å få det der på midten. Ja, da er det oss da. Ja. Hvem er det som får lov til å være med på farmen? Ingen av oss, for vi må dele siste plass. Får jeg lov å... Du får kose deg på farmen alene da. Jeg blir sendt ut med en gang da, så jeg kan trøste deg med det. Jeg er en dritt. Jeg er jo enig i det. Ja. Jokes on you da, fordi det er bestemt at jeg skal være... Så... Hva var det egentlig Victor sa? Gå inn på tv2.no for... Det startet med at dere ertet meg for ikke å ha vært med på reality. Ja. Du har fortsatt ikke vært med på reality. Men, du har i hvert fall bevist at du kan gjøre det bra på reality. Du har en bonde i sjela, vi. Det ser jeg. Du er jo storbonde, du. Ja. Du er stor, og du er en bonde. Abonner på TV2. Så det var ekkelt å si. Ja. Likte ikke det. Jeg likte at du sa det.